Dirigenter og kjære landsmøte, optimismen tilbake i olje- og gassnæringen. Aktiviteten høyere enn på lenge. I fjor mottok vi 10 nye utbyggingsprosjekt på norsk sokkel, til en samlet investeringskostnad på 124 milliarder. Det vil i seg selv gi 110 000 årsverk gjennom utbyggingsfasen. Ingen annen oljeregion i verden hadde høyere investeringsnivå i 2017 enn lille Norge. Det var omtalt i DN tidligere i veka. Der kunne vi lese følgende sitat. For 2 år siden virket norsk sokkel som nesten død. Nå har den kommet som en kule. Hva har så skjedd? Jo, 3 ting. Oljeprisen har gradvis gått opp, nå ca. 75 dollar fatet. Og så har det vært jobbet ekstremt godt i olje- og gassnæringen med å kutte kostnader. Ta ned kostnader i driften med ca. 30%. Ta ned kostnader i nye utbyggingsprosjekt med 30-40-50%. Det har vært fokus på standardisering, forenkling, nye samarbeidsmodeller, robotisering og digitalisering. Og noe av grunnen til at vi har lykkes, ja, det det gode trepartssamarbeidet vi har i norsk olje- og gassbransje. Der arbeidsgivere jobber sammen med arbeidstakerorganisasjonene og myndighetene. Og med referanse til Sivs tale i dag, på dette området, olje- og gassnæringen og ellers i industrien, ja, så jobber LO og Fremskrittspartiet godt sammen. Vi har felles interesser, vi har arbeidsplasser og verdiskapning i fokus. Når det kommer til den tredje grunnen til at vi har lykkes med å snu den negative trenden i olje- og gassnæringen, ja, så handler det om regjeringens politikk. Fremskrittspartiet og Høyre var tydelige i hele forrige periode med 3 hovedpilarer. Langsiktige forutsigbare rammevilkår, satsing på forskning og teknologiutvikling, og ikke minst en offensiv tildeling av nye leiteareal. Her har vi satt rekord på rekord. Og kjære landsmøte, politikken ligger fast også i denne perioden, selv etter utvidelsen av regjeringen med Venstre. Halvt minutt igjen. Riktig nok har vi måttet akseptere at det ikke blir konsekvensutredning i Lofoten, Vesterålen og Senja denne gangen heller. Men vi holder i hvert fall som parti fast på vår primærpolitikk. Vi gjør ikke som Arbeiderpartiet, som først inngikk kompromiss med seg selv på landsmøtet i fjor om bare å konsekvensutrede Nordland 6, for deretter og opplever at fylkeslag etter fylkeslag nå går inn for varig vern. Kjære landsmøte, Fremskrittspartiet på industriens side. Vi et industriparti. Det skal vi fortsatt å være. I bunn og grunn handler det om olje for arbeid og velferd.